Og så tilbake igjen, tilbake igjen. Helt opp i ryggen, helt opp i ryggen. Kom igjen! Flink! Ja! Jeg har spilt en reklamefilm for energidrikk. Hva er rollen din? Jeg har hovedrollen. Så jeg går liksom forbi de andre da, de treige i rulletrappen. And once again, ladies and gentlemen, United Flight 1017 to Calgary is closing doors in 1 minute. Min rolle det er å gå forbi de andre som sitter på rulletrappen, fordi denne energidrikken er mye bedre enn de andre. En god den, da. Jeg har ikke smakt den. Det kom man igjen. Jeg har bare smakt den for lat. Skal jeg åpne den? Smakt den. Reaction-video. First impression. Ja, den var en god den. Hold an sitt. Ah, det var deilig.